Det enkleste med det å utdanne seg til aktuar er det at hvis man søker på en jobb innen forsikring, så vet man veldig godt hva man får. Og det er definitivt en konkurransefortrinn. I en bunke av søkere, hvis man søker analytikere innen forsikring og man ser at her har man formell aktuarkompetanse, så er det et kjempepluss. Da kommer man gjerne foran i køen, sammenlignet med de som studerer andre realfag. Historisk er aktuar en statistiker med fordypning i forsikringsfag, som har som oppgave å sikre forpliktelsene i regnskapet til et forsikringsselskap. Det var litt tilfeldig, egentlig. Jeg hadde en barndomskamerat som begynte å studere her på Universitetet i Bergen sammen med meg, som sa at det var en fin vei å gå hvis man ønsket å jobbe innen forsikring. Fordi at en aktuar visste alle hvem var, og hvilken kompetanse det var. Slik at det å få seg jobb etter den studien da, var bedre enn hvis man var for eksempel generelt utdannet innen statistikk. Så var det selvfølgelig det at man kjente jo til sine egenskaper fra videregående og slik at realfag alltid lå tett til meg da. Aktuarstudiet for min del var, jeg begynte i 95 i Universitetet i Bergen, og da var det en satsning rundt aktuarfaget. Så før meg så var det en ganske stor gruppe med studenter som tok aktuarutdanninger. Og når de gikk ut så ble det bare meg selv og en til som var igjen. Så det gikk fra å oppleve å være veldig mange til å bli veldig få. Og det tror jeg kanskje har vært litt typisk for den studieretningen at man i pulje har litt flere, og så er det veldig få igjen. Så tror jeg også kanskje at selv om Bergen er en forsikringsby med mange forsikringsselskap lokalisert her, så er det ikke alltid like flinke med å komme og fortelle disse aktuarstudentene hvilke muligheter som finnes da. Altså det man skal lære seg er jo det der med en selvstendig tankerekke å bygge opp. Jeg tror det å regne det gjennom er ikke det vanskelige, men det å forstå systemet kan være vanskelig. Så det å lære seg den metoden for å komme frem til den riktige måten å løse ting på, er det aller, aller viktigste. Og det vil man jo enten måtte tilegne seg alene, eller at man har en veileder, professor som er dyktig til å lære det og tenke slik. Eller at man har et medstudenter som kanskje kan også bidra på den måten. Da. For mitt vedkommende så var det egentlig professoren som var avgjørende. Han var meget dyktig. Det endres jo litt. Jeg tror vi går fra å være regnemaskiner til å bli rådgiver og samtalepartnere. Samtidig så har vi to store reformer eller endringer som har endret våre rammebetingelser vesentlig. Det ene er nå setter Solvens II, som kom 1. januar 2016, som stiller krav til en aktuarfunksjon i et livselskap. Og denne loven definerer hva man egentlig skal være opptatt av og hva man skal jobbe rundt. Og så har man nå et nytt løp knyttet til regnskapet som heter EFRS 17, der vi også vil møte på noe av det samme i forhold til det regnetekniske og forståelsen av hvordan man skal måle og beregne forsikringsforpliktelser. Så behovet er stort, og man ser i morgen, ja, det er nesten sånn hver måned så er det flere stillingsannonser ute i Norge på at forsikringsselskap ønsker å styrke sin aktuarkompetanse.